Ja, det er en fin dag på fjorden dette her. Vi har tatt en liten tur ut for å fiske litt. Og har hatt en del napp, men foreløpig har det hverken blitt fiskepudding eller fiskekateng. Men vi får se. Som ser så er solen ikke så veldig høyt på himmelen her i Norge, som vi er vant med fra Spania. En nydelig dag på sjøen var det i alle fall.